Hei, folkens. Vi spiller Bloons Monkey City episode 10, tror jeg. Og det er da kan vi se på meg. Robin! Ok, nå står det. Se på den måten du spiller. Han spiller også det her spillet, og denne gangen er han ikke lat. Lat så lat. Ja, lat så lat. Eller grønn salat. Ikke spis salater på en Robin liker ikke det. Salater er late. Ja, men da skal vi få... Robin, vi skal filme senere hvor god Robin er. Nei, jeg er ikke. Ja, det gjør han faktisk. Det er det jeg skulle si. Tata. Alalala. Han har 10 minutter på seg, og etter 10 minutter skal vi vise hvor god han er. Ja, men du skal gjøre det etter 10 minutter. Da skal vi... Du må få se hvor god det er. Ja, det må du. Og så må du få se hvor jeg er en på tro. Nei, men du skal ikke se det. Du skal se på... Du skal bare se på Bloons Monkey City, så hvis du vil vise deg at du er god, da må du gjøre det. Jeg vil nettopp gjøre det, jeg har alt for morsomt. Hva? Robin, slutt å skryte. Skryter ikke. Men se på meg, jeg er den beste her. Ikke skryt selv, da. Jeg sa det bare en gang. Så det er ikke skryt. Jeg var også tenkte noe på. Det er mamma, det er mutteren kom til. Hvem mutten? Han liker Chuck. Få se på den nye figuren. Har du den? Få se. Jeg glemte hvordan den så ut. Han akkurat så Chuck, og han har en på seg. Ja, men få se. Vent da, vi kjører, nå tar jeg kappløp. Mot Chuck. På medium. Come on. Ikke snakk sånn. Har du Chuck? Har ikke du Chuck? Jeg har hatt Chuck. Det var så lenge siden jeg begynte. Begynte du på nytt? Sett der. Jeg så på Chuck. Hva skjedde med det? De ser så rare ut nå. Se da. De ser så rare ut. Ser du ikke? De ser rare ut. Ser du ikke at de ser litt rare ut? Nei, men liksom sånn liksom, det har mange pixels på seg, og du kan se liksom at det er firkanter der. Ja, det er det faktisk. Nei, ikke reklame. Jeg er midt i en video. Jeg kommer tilbake etter reklame. Hei, jeg er tilbake. Har du sett alle videoene til Nubber? Nei, har du? Nei. Du, i en av videoene sånn, Ja. så kommer det faktisk reklame. Men Hva du- klippet heller ikke? Så vi fikk se den reklamen. Ok, men Robin, jeg mangler bare 1 krone til å få 5000. 1 krone. 1 krone. Ja, bare 1 krone. Så nøyaktig er det. Mener du det? Ja, Nå tuller du med meg. nei, Jo. 1 krone. Jeg får se. Se det. Ok. Se. 1 krone. Har du kastet det? Ja, Sikker? ja, Sikker? ja, Jeg får stede med penger. ja, Nei. jo, Nei. jo.
Jeg startet med familiejaren. Jo, det er bare jeg har alt! Jeg har alt nivå 1000. Det har du ikke. Det går ikke an. Jeg har alltid nivå bombastisk, alltid fantastisk. Gjør det. Jeg var verdens beste i hele bæsjen. Ikke Ikke si snacks. Jeg hører snø. Asj har lyst i. Snacks er godt. Snacks. Nei, jeg kan ikke bruke ninja. Det er det verste marerittet. Se. Mm. Sånn. Åh! Martin. Ja. Nå ser jeg sett alt. Hva? Bla litt til venstre side. Feil side. Nå gjør jeg sånn. Sånn. Vent da. Klokken 6 har han enda ikke kommet. Hva ser jeg? Ja, se. En gang til. Det koster penger. Det gjør det ikke. Jo, se. Nei, men gjør sånn to. En gang til. Sånn. Å, se ikke noe. Så 250. Så kommer det sånn annet ting. Det er herifra. Snart ferdig. Hei! Ja, ok, se. Se, der. Der. Og En gang der. til. Jeg tror de gjør det. Hva? Jeg tror de gjør det. Jeg vet ikke. Nå jeg vet hvordan de gjør det da, men... De gjør det. Ja, jeg sier ikke det. Nei! Jo. Din lille Robin. Jo. Jeg er i hvert fall større enn deg. Ja. Selv om du har bursdag i mars, Ja. så har jeg også bursdag i oktober. Det er jo ikke en stor Vi går forskjell. på samme skole. Ja, men det er bare sånn en dags forskjell. Det er ikke en stor forskjell. Ja, For når vi har sekunder oktober faktisk, hvis dere ikke visste det. vet dere hva? Og- Nå skal jeg bråke. Video er slutt. Ok, om et halvt minutt skal vi se hvor god Robin er. I Bluns TV. Nei, Bluns har han ikke sikkert. Om 20 sekunder. Et halvt minutt, og så var det 20 sekunder. 15 sekunder. 10 sekunder. 5 sekunder.
3 sekunder, 2 sekunder, 1 sekund. Du skal vise hvor god det er. Så god er jeg smakslæring. Wow, du eier. Ja, egentlig har du... Hallo da. Nei.